Jeg tror at uansett hva man velger å studere, så får man noe ut av å få et litt bredere perspektiv på verden, kanskje egentlig. At man kommer litt ut av sin egen boble som en norsk tenåring og ser litt hvordan det kan være å vokse opp i andre deler av verden, fordi at vi blir lært om de perspektivene på linjen her. Da. Og det tror jeg noe alle kan ha godt av uansett om de skal studere politikk videre eller hva de skal gjøre. Vi har lært veldig mye om hvordan bistand fungerer, hvordan du skal gjøre bistand på en riktig måte. Fordi det er veldig fort gjort å drive feil bistand med at de du prøver å hjelpe, de blir avhengige av hjelpen din. Så de ikke kommer til å klare seg selv i fremtiden. Så vi har lært mye om hvordan du kan for eksempel da skape arbeidsplasser som kan holde et helt samfunn i gang. Og at du kan da etter hvert trekke deg ut igjen, fordi du har drevet god bistand. Da. Så det har vi lært veldig mye om. Jeg tror også jeg har lært veldig kraften i ungt engasjement. Vi er bare 9 stykker som går på linjen vår, men når vi alle er engasjert for en sak sammen, det er så mye energi i rommet, og jeg bare tenker at hvis alle hadde lært om denne saken, hvis alle hadde vært så engasjert, så ville endringer skjedd så mye fortere i resten av samfunnet også. Og det er så deilig å kjenne på den følelsen av at det knitrer helt i rommet, for at alle er engasjert for den samme saken. Ja, det året her så har vi gjort veldig mye forskjellig. Så vi har gjort for eksempel Aktiv for andre. Det var kjempegøy. Som var aktivitetsdager vi arrangerte for skolebarn i nærområdet. Der hvor vi samlet inn penger gjennom at de kjøpte matpakker hos oss. Og så hadde vi selvfølgelig Nissejakten, som var kjempespennende. Det var et teaterstykke som vi holdt for barnehagene i nærområdet. I tillegg til det så har vi pantet hver uke, samlet inn flaskene fra skolen og gått til nærbutikken og pantet. Og det har blitt en ganske solid sum på over 15 000 til nå, tror jeg. Og så har vi også skrevet brev og ringt og sendt melding til venner og familie om å støtte prosjektet generelt, men også under bistandsmaraton, som handlet om at vi skulle gjøre en aktivitet i 28 timer og få penger for hver time vi gjorde det, som var en veldig morsom og utfordrende aktivitet. Og så er det veldig fint at man kan som enkeltperson bidra litt grann, og når man får mange som gjør det samme, så blir det etter hvert en veldig stor sum. Når jeg kom her var jeg helt alene, men nå føler jeg meg ikke alene i det hele tatt. Jeg har aldri følt meg mindre alene i hele mitt liv, selv om jeg ikke kjente det når jeg kom. Helt enig, og jeg tror det er en veldig god overgang fra det å bo hjemme, og så blir du litt dyttet ut og liksom får se hvordan du er å være alene da. Hvordan du er å bo med noen andre, men allikevel så er du ikke den alene. Du har et fellesskap rundt, et trygt fellesskap. Så jeg tror det er en veldig god overgang til studielivet, og det har jeg kjent nå. Jeg har fått jeg har blitt en mer trygg person etter dette året, og jeg angrer ikke et sekund på at jeg søkte. Jeg er så glad for at jeg søkte på folkeskole.